Monica Knudsen, nytt eventyr i Europa. Hva vet vi om morgendagens motstander? PSG, det er jo et godt lag som har vært i toppen i Europa i mange år allerede. Vi har sett dem live, og vi har jobbet med dem på video, og vi er jo så godt forberedt som vi kan være, føler vi. Uten at vi... Det er jo klart at det er en ny motstander for oss, pluss at de har mange endringer fra forrige sesong. Men vi vet at det er et godt lag, og vi gleder oss veldig til å bryne oss på dem. Stemning i eget lag, hvordan er det på topp? Ja, veldig, veldig god stemning. Føler vi er godt forberedt. Vi mangler de som vi mangler, som har vært ute en stund, men utover det så alle er friske og fine og freshe. Så veldig tro på at vi skal slå fast. Hjemmekampen blir jo viktig. Hva slags kampbilde ser du for deg nå? Ja, vi har jo prøvd å forberede oss på alt. Vi vet det er et godt lag, men vi vet ikke hvor gode. Så vi venter at det blir spill begge veier. De er gode i etablerte angrep, så vi må spille mer forsvar enn vi pleier å gjøre. Samtidig så tror jeg at de skal få kjenne på oss også. Så jeg egentlig tror på en veldig tett og egentlig åpen kamp, sånn sett. Ønsker vi lykke til i morgen. Takk.